Preposisjoner, dere, det er en ting som mange har litt problemer med, og det forstår jeg godt. Det er jo fordi man føler at det ikke er noe system, ikke sant? Når bruker jeg på, når bruker jeg i, når bruker jeg til, når bruker jeg for? Så min anbefaling er rett og slett å lære deg mange faste preposisjonsuttrykk, altså preposisjonsfraser. Hvis du lærer disse frasene, og du lærer de utenat, det betyr at du bare husker de, da vil det være mye lettere. Da må du ikke tenke, er det i eller på, til eller for, fordi du vet, med dette verbet skal du bruke denne preposisjonen. Når du mener å si dette, så skal du bruke dette preposisjonsuttrykket, ikke sant? Så her har jeg nå 20 faste preposisjonsuttrykk til dere, med da om, på og til. Jeg har lagd mange videoer om preposisjoner, og jeg tror jeg kan lage mange flere, fordi det er alltid behov for det. Så her er altså 20 faste preposisjonsuttrykk. Finn frem penn og papir, eller skriv på dataen din, sett på pause, og skriv uttrykkene opp. Lag også gjerne egne setninger, for sånn kan du trene og bli bedre. Okay? Så da begynner jeg med faste preposisjonsuttrykk med om. Okay? Å snakke om, da er det et tema. At vi snakker om et tema. Jeg snakker om mat, for eksempel. Sånn at hvis noen spør, unnskyld, hva snakker du om? Jeg snakker om mat. Eller for eksempel i denne videoen snakker jeg om preposisjonsuttrykk, så det er tema jeg snakker om. Å vite om, da er det informasjon, noe som man vet. Okay? Jeg vet om et fint sted. Hvis noen spør meg, hvor er det jeg bør reise i Norge? Så kan jeg si, jeg vet om et fint sted. Det er da gir jeg informasjon, noe som jeg vet, til, og forteller det til andre. Jeg vet om en god restaurant der de har ganske billig mat, ikke sant? Det er informasjon som jeg kan fortelle andre. Og så er det å handle om. Det er også tema ofte når vi snakker om bøker, filmer, serier og sånne ting. Hva handlet filmen om? Hvis du sier at jeg har sett en veldig fin film, så kan jeg si, åh, hva handlet filmen om? Det betyr, hva var tema? Hva handlet filmen om? Hva var det de gjorde i filmen, eller hva skjedde i filmen? Hva handlet boka om? Ikke sant? Å fortelle om, da informerer vi. Enten sånn ren informasjon, eller vi forteller om en hendelse, noe som skjedde. For eksempel, jeg vil gjerne fortelle deg om jobben min. Da gir jeg deg informasjon om min jobb. Jeg kan også si, jeg skal fortelle deg om hva som skjedde i går. Da forteller jeg om en hendelse. Jeg vil fortelle om barndommen min. Da forteller jeg om en periode i livet mitt. Okay? Jeg håper du skriver opp. Skriver disse her faste uttrykkene. Skriv de opp. Ja, og se om noe, da skal man sjekke. Jeg skal se om det er ledig rom på hotellet. Så for eksempel, jeg går inn til hotellet, eller jeg ringer til de, og så sier de til meg, ja, jeg skal se om det er ledig rom. Da skal de sjekke. Eller på butikken, har du denne skjorta her i størrelse medium? Ja, jeg skal se om vi har det. Da går de og sjekker. Å spørre om, ofte da så snakker vi om tjenester eller noe vi ønsker. Han spør om rommet er ledig. Jeg skal spørre om du vil være med på ferie. Jeg må spørre om prisen på denne skjorta. Jeg kan ikke bare kjøpe den, jeg må spørre om prisen. Så da ber vi på en måte om en tjeneste, eller vi får informasjon. Da spør vi om noe. Ok? Mange av dere spør jo om ting som handler om grammatikk. Da vil dere ha en tjeneste fra meg, at jeg forklarer for dere. Og det prøver jeg å gjøre. Da går vi videre til på, preposisjonsuttrykk med på. Det finnes jo mange uttrykk, dere, så jeg gir dere bare noen nå. Hvis jeg skulle laget én video med alle de faste preposisjonsuttrykkene, så hadde det ikke blitt én video. Det hadde blitt mange videoer, en serie. Ok. På, å lure på,
Da er man nysgjerrig, man vil gjerne ha informasjon. Jeg lurer på hvor han bor. Hvor bor han? Jeg lurer. Jeg lurer på hva hovedstaden i Usbekistan er. Det er noe jeg er nysgjerrig på, og jeg vil gjerne vite. Okay? Å være sikker på, da er man ikke i tvil. Det er 100% sikker. Jeg er sikker på at jeg kommer. Hvis jeg sier, kommer du på fredag? Ja, jeg er sikker på at jeg kommer. Jeg er sikker på at hovedstaden i Norge er Oslo. Jeg er 100% sikker, jeg er ikke i tvil. Sikker på. Ok, og så er det å tenke på. Her er det en prosess i hjernen. Liksom, hva er det du tenker på? Hva er det som skjer? Hvilket tema? Hva er det du tenker på nå? Veldig mange av dere sier tenke om. Hva tenker du om nå? Det er feil. Tenke om, da spør vi om noens mening. Hva tenker du om politikken i Norge? Da tenker vi, hva er det du mener om det? Men å tenke på, det er jo det vi gjør hele tiden. Jeg tenker på alle reglene innen norsk grammatikk. Stakkars deg, det er mange regler. Jeg tenker på hva jeg skal ha på meg på festen. Da er det en prosess, ikke sant? Jeg driver og tenker. Jeg tenker på hva slags vær det blir i morgen. Ja. Å være sint på noe eller noen. Jeg er sint på naboen min. Da er jeg sint på personer, for eksempel. Eller jeg er sint på NAV-systemet. Da er jeg ikke sint på et menneske, men jeg er sint på noe. Altså et system. Ja. Av og til så er vi sint på noe, av og til er vi sint på noen. Å legge vekt på, det er liksom, betyr å fokusere. Det er veldig fint å bruke når du for eksempel skriver oppgaver eller noe sånt. I denne oppgaven vil jeg gjerne legge vekt på, og så fortelle hvilket tema det er. Så for eksempel her, på den skriftlige prøven legger de vekt på rettskriving, grammatikk, tegnsetting, ord og uttrykk og tekstoppbygging. Så når dere tar norskprøvene, så er det da mange forskjellige ting de legger vekt på. Det betyr som de fokuserer på. Okay? Og da kan det være at du ikke består norskprøven på det nivået du ønsker, fordi du ikke hadde god nok rettskriving, for eksempel. Du skrev ordene feil. Men de legger vekt på, så de fokuserer på rettskriving, de fokuserer på grammatikk, de fokuserer på, skjønner du? Så å legge vekt på er det samme som å fokusere på. Fint preposisjonsuttrykk å lære seg. Å være ergerlig på, da er man sint eller litt irritert på noe eller på noen. Jeg er ergerlig på at jeg ikke klaget på resultatet. For eksempel, en student som fikk dårlig karakter på norskprøven, og så klagde ikke studenten, og etterpå så liksom angrer man seg litt. Jeg er ergerlig på at jeg ikke klagde. Jeg er litt sint på det. Litt sint på meg selv, egentlig. Ja. Å høre på, det er å lytte, eller man kan også på en måte høre på musikk, da. Ikke sant? Da er det noe som du bare hører, men hvis jeg skal høre på deg, da følger jeg med. Så du må høre på det jeg sier, hvis jeg sier det til deg, du må høre på det jeg sier, da er jeg gjerne litt irritert, for jeg føler at du ikke følger med, ikke sant? Du ser ikke på meg, og du hører ikke. Kanskje du sier, ja, da hører du ikke på meg. Du må høre på meg, og så når jeg også sier det, du må høre på meg, så mener jeg også at du må ta mitt råd, du må gjøre det jeg sier. For eksempel, du må høre på meg da, jeg sier at du skal si opp jobben, du trives ikke der. Men du hører ikke på meg. Du fortsetter i jobben, og du liker ikke den jobben. Du hører ikke på meg. Da tar du ikke mitt råd. Det er sånn vi ofte sier. Og så foreldre sier ofte, du må høre på mammaen din. Du må høre på oss, foreldrene dine. Du må høre på oss. Ikke sant? Da vil foreldrene at barna skal gjøre det foreldrene ønsker. Ok, vi går videre til. Vi går videre til. Litt rart. Å være vant til, det er en vane eller noe man pleier å gjøre. Så for eksempel, jeg er vant til å gå tur.
Jeg har jo en hund, det vet dere, og jeg er vant til å gå tur hver eneste dag. Jeg er vant til å gjøre det. Da ser du at det kommer til å, og så verb der etterpå. Jeg er vant til å drikke kaffe om morgenen. Å være nødt til, da må du gjøre noe. Jeg er nødt til å betale fakturaene. Jeg er nødt til å gå på jobb. Jeg er nødt til å betale skatt. Det er ting som jeg må gjøre. Ikke sant? Jeg er nødt til å spise mat hver dag, eller i hvert fall ganske ofte. Vi trenger mat, så det er jeg nødt til å gjøre. Så i stedet for å si for eksempel «jeg må gå på jobb», så kan man si «jeg er nødt til å gå på jobb nå». «Jeg kan ikke snakke mer, jeg er nødt til å gå». «Jeg må gå». Det er fint å variere litt, ikke sant? Ok. «Å ha tid til», det vil jeg kalle for det å prioritere. Hva er det vi har tid til? Noen sier «jeg har ikke tid til å treffe vennene mine». Da sier jeg kanskje du ikke prioriterer det. Ikke sant? Det er det jeg mener da. Jeg har tid til å trene hver uke. Hvis jeg sier jeg har ikke tid til å trene, da er det kanskje at jeg ikke vil trene, for jeg ikke vil bruke tid på det, eller jeg ikke liker det. Så vi har den tiden vi bruker, og den tiden vi ønsker å bruke på de forskjellige tingene. Selvfølgelig av og til så har man lange dager og jobber mye, og da har man ikke så mye tid til å gjøre det man vil gjøre. Ikke sant? Sånn er det. Å ha sjanse til betyr å ha en mulighet til å gjøre noe. Han har en sjanse til å spille for Manchester United. Han har fått da den muligheten og kan si ja eller nei. Så det er, i stedet for å si han har mulighet til, så kan vi si han har en sjanse til å gjøre det. Om han tar den sjansen eller ikke, det vet vi ikke. Men han fikk i hvert fall et tilbud, ikke sant? Ja. Å være flink til, det betyr å være dyktig, at man gjør noe man kan. For eksempel, jeg er flink til å undervise. Og nå er jeg litt sånn kanskje utypisk norsk når jeg sier at jeg er flink til å undervise. Ikke sånn, ja, jeg er kanskje litt flink. Nei, jeg er flink til det. Jeg kan det, jeg klarer det bra. Og du er sikkert flink til mange andre ting også. For eksempel, kanskje du er flink til å lage mat, du er flink til å skrive, du er flink til å gjøre den jobben du gjør, du er flink til å tenke på andre. Ja, vi er flink til forskjellige ting. Alle er flink til noe. Ok, å ha råd til, det betyr å ha nok penger til å kjøpe noe, ikke sant? Når vi får feriepenger, har vi råd til ferie, ofte. Eller jeg kan si, jeg har ikke råd til å kjøpe meg nye joggesko nå, jeg må vente til jeg får lønning. Så vi kan også bruke dette her med sånn, jeg har ikke råd til. Det betyr at du har ikke penger nok. Du har kanskje penger, men ikke nok penger. Så jeg håper at dette her var nyttig. Det var jo også 20 faste preposisjonsuttrykk. Se gjerne videoen på nytt. Og hvis du vil se enda flere videoer om preposisjoner, så bare skriver du preposisjoner, karense, under her på YouTube, så kommer det opp mange videoer. Og jeg tror at jeg kommer til å lage videoer om preposisjoner mange ganger i fremtiden også. For det er det behov for. Så, takk for at du så på videoen min, og så ønsker jeg deg en riktig god dag videre. Ha det godt, og vi snakkes!